Ja, nei, jeg husker Jan Ove, ja. Han som kunne være så engstelig den ene dagen, og neste dag ser han deg rett inn i øynene, uten å være redd for noen. Dønn, liksom. Jan Ove ville vært 14 år gammel nå. Og i går drømte jeg dønn om meg på ny. Jeg går ut ifra at alle sammen har hatt den typen urolige drømmer om han. I alle fall jeg hatt det. Dønn, liksom. Både dog sider. Særlig er det noe i blikket hans jeg ikke klarer å bli kvitt. Hvorfor ser du på meg? Det har jeg et par ganger spurt han om når han dukket opp i drømmene mine. Han ble bare 10 år gammel. Dønn. Jan Ove som 10-åring var en ganske iler gutt. Han hadde liksom steil nakke og sånne skarpe, grønne øyne. På den tiden var jeg vikarlærer og tok ekstratimer når en av lærerne var sykmeldt. Nest forrest satt Jan Ove på vindusrekka. I øynene hans en blanding av redsel, mot og trass. Jeg husker noen ganger at jeg klikket fullstendig foran Jan Ove. Altså, Pythagoras var en vanlig mann, men han er jo selvfølgelig full av masse drit da. Og han tok og hogget etter medelever med munnen sin. Hva faen? Hva sier du til meg? Hei, ro ned her. Hva sier du til meg? Hva faen er du sier til meg? Denne språkbruken kunne bli meget ufin. Sitt deg! Hva i helvete? Ja, vil du ta og fortelle meg hva som skjedde da, på det drapet? Nei, jeg skal faen meg ta og gjøre. Gå ned i kjelleren. Jeg skal sjekke noe greier. Gå ned i kjelleren. Ligger en død kropp der nede. Masse knivskader over hele kroppen. Nei, faen. Hva faen? Jeg har aldri sett noe verre. Altså, hva i helvete? At en menneske kunne gjøre noe slikt, nei, det skulle en aldri trodd. Nå koser vi oss, gutt. Hva gjør av meg? Hvordan er det du snakker til faren din, hæ? Jeg betaler regninger. Jeg jobber natt og dag, bare for at du skal ha mat på det her jævla bordet. Og så kan du fuck til meg. Vet du hva? Du betyr ingenting for meg. Du er ikke engang far min, du er stefaren min. Du Nå! jobber i kullgruvene. Nå er det nok. Kullgruvene. Nå Du har er det ikke, nok. du har ikke utdanning. Gå med deg nå. Har du lært noe, gutt? Gutt! Nei! Ja, vil du si meg noe om hvor lenge dette munnhoggeriet i kjelleren varte da? Nei, 10 minutter kanskje. Så det var altså ikke tid til å gripe inn? Nei, det er ikke godt å si. Er det ikke det? Nei... Flere av vitneavhørene løser seg på denne måten her. I anslag over hva det for andre hadde vært mulig å gjøre, eller ikke gjøre, i løpet av de siste 10 minutter av Jan Oves liv. Senere den lørdagen, da raserianfallet til stefaren er over, og Jan Ove ligger der, uten å gjøre motstand lenger. Stenvoksne mannen der, på sementgulvet, i drabantbykjelleren, og ser ned på hendene sine. Ifølge opplysninger som ble lagt fram i retten, går mannen etterpå langsomt opp trappene til den tomme leiligheten, uten å møte noen underveis. Da var det fest til deg også. Får vel gjøre meg klar da. Han vasker seg, dusjer, skifter klede, tek med seg en liten butelje og går til naboene. Der er festen allerede i gang. Hva syns du om festen da? Fin den, og så jeg klager ikke på den. Ja, jeg vil si at den er veldig koselig. Så det er så mange kjekke folk her inne. Ja. Er ikke det da? Hva tenker på det som skjer i Oslo, ass? Jeg tenker ikke bare det er hjemme, liksom. Jeg er jo fra Oslo, så det er mye dritt som skjer her. Ja, det er jo byen da. Hjembyen, så liksom det treffer dypt når sånne ting skjer. Så, ja. Ja, men jeg skjønner det. Det er skikkelig leit å høre på at du har det så vanskelig. Det er vondt. Ja, hva var det du sa nå? Hvor faen er Stefan ikke? Skulle ikke han... Jo, jeg tror han er på vei nå. Ja, jeg tenker det. Ja, hva faen? Hei. Men halloen. Ja, går det bra? Ja, det går veldig bra. Det går bra. Ja, skal dere til... Naboen, ja. Naboen. Ja, hallo. Hallo, lenge siden, altså. Jeg håper du skal komme, liksom. Jeg håper det. Hvordan går damelivet da? Ja, ikke sant. Han ble litt satt ut, da. Ja, det var et stort spørsmål da. Ja, men hvor er guttungen? Nei, han sover han. Inne hos oss?
Nei, jeg la han i kjelleren. Sover han i kjelleren? Ja, i frysen. Har du lagt den i frysen? Ja, ja. God, så. God. Jeg skal jo. Jeg merker meg litt på do, ass. Må du det? Da må du bare løpe av gårde. Nei, din, altså. Jeg må kjøre. Løp av gårde. Yes, kom Men igjen. Gidder du å sjekke hvor Jan Ove sover? Jeg skal bare fikse noe greier. Ja, tusen. Fikser fint. Hva faen det det bildet der? Mora får altså det en ond anelse, og ber noen fra selskapet om å gå ned i kjelleren og undersøke. Dønn liksom. Du lever ikke, du lever. Å faen, helvete, mann. Unnskyld? Ja. Unnskyld? Ja, han ertet meg liksom da. Skjønte du? Ja, sier du det, du, ja. Han hentet ikke pilsen og jeg ble helt satt ut da. Så jeg tenkte det var det eneste logiske å gjøre det. Hva er det jeg har gjort? Nei, så det var egentlig bare det som skjedde da. Liksom. Hvis bare vi hadde visst det. Ja, hvis noen bare hadde... Han besøkte meg fortsatt i drømmene mine. Og jeg så han hver gang. Jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre av meg lenger. Nå, selv 4 år etter sønnedrapet, som gjorde byen så nummer og skamfull, får jeg fortsatt bråglimt av den spinkle, tillitsfulle, forsknytte og rappkjeftede 10-åringen Jan Ove, med de store grønne øynene sine. Ja, du! Jeg tror alle husker deg, ikke? Altså, det er vanskelig å glemme en fikse der. Er du sikker? Er du sikker på det? Ja, det er sikkert. Hold din sterk, liksom. For real, Done. Kom an da. Bare styr med deg, gutt.